Hallo gutta, back with another. Vi kjører på, null tid, null tull. Gutta, vi har finally made it, ok? Vi har endelig nådd toppen, det blir ikke høyere enn her, gutta. Vi har fått 300 subscribers. Sko, fire, ill! Fucking kaos, gutta. Fucking fansene mine hopper på. Mad kjærlighet til alle. Det er helt sykt. Men jeg gidder ikke en 300 special, for jeg kommer ikke på noen god idé. Så vi kjører en helt vanlig react, men på 400. For du vet det skjer 400. Vi skal få alle i Norge til å følge. Jeg tror det er bare 400 folk i Norge, så vi er snart på toppen. Og da blir det en gal special. Ta i meg like, ta i meg subscribes. Gå på Instagram og følg. Gå på Twitter og følg. Bare følg meg overalt. Del til fucking vennene dine, foreldrene dine, bestemoren din, alt mulig. Så blir det gal, gutta, blir det gal. Og hvis dere har noen ideer, ta spøtt ut. Jeg er ikke så kreativ, jeg driver med reacts. Det er ikke så kreativt her. Jeg er bare piggybacker på andres rygg. Så hvis du har en eller annen spa idé som jeg kan gjøre, så gjør vi det. Men jeg tenker vi må jo kjøre en topp 5 en eller annen gang snart. Jeg fikk ikke dritmange views, men vi må kjøre en topp 5. Så det skjer ikke da. Men fucking 300 subscriber, altså det er kaos. Jeg er spa, masse kjærlighet, digge folka. Sko sko. I dag så tenkte jeg vi bare kjører videre på YLTV. Alt YLTV dropper, det reakter vi på, det er spam. Og i dag så kjører vi Rishav og Aguda. Det var veldig rare navn, hva er det for noe? Vilka ha meg? Er det her norsk? Hvis det her ikke er norsk så kommer det til å flippe. Kanskje det er dansk eller noe sånt, jeg vet faktisk ikke. Vilka ha meg? Er det norsk eller svensk eller dansk eller... Jeg vet ikke. Vi sjekker det ut. Hadde ikke så mange views da, dessverre. Men fuck it. Rishav fra Tromsø. Er det, googlet vi Tromsø forrige gang? Var ikke det han der Lil Vil? Var han fra Tromsø? Men vi sjekker det, venner. Rishav fra Tromsø er teamet opp med svenska Goda. Fuck Sverre. Fuck Sverre, ja. Og resultatet er Vilka ha meg med tilhørende musikkvideo. Ok, men det her er norsk blandet med svensk. Det går greit så lenge det er norsk, ok? Så lenge det er norsk, så er det ok. Men fuck Sverre, vi driter i duvgrønne der. Vi kan ikke reakte på noe svensk dritt. Skal vi sjekke fort Sverige? Vi sjekker... Nei, Tromsø Sverige, vet vi bare her. Ja, det er samme som Lil Vilja her fra Nordpolen. Fucking Tromsø spøtter ut rappere. Folk er giret på å komme seg vekk fra det stedet der, skjønner jeg. Fucking lengst opp i Nord-Norge der. Det er seriøst Nordpolen. Helt utrolig, tenk å bo der. Hardt liv, gutta. Så jeg håper han blir stor star, så han kan komme seg til Tromsø. Det virker rent doof der, for veldig ærlig. Så vi bare kjører på. Null tid, null tull. Skrrr. You want the fine life, the fine wine, get your neck with a wrist. Pengen er finite, living life high, holde min vibe, Lucas. Jeg er brent ut, jeg er chained, jeg har tåret for shit. Got the bag bag, yeah, I'm bad, bad, yeah. Motherfuckers ain't shit, yeah, stay the body på min wrist. Got the cock back, on the tuck back, når jeg puller og blitzer up quick. Motherfuckers snakker shit, stay det når jeg kommer inn. Ikke la meg catche deg i fail, tune it, baby, puller og blitzer up quick. Lager en kjærle, bitch. You want the fine life, the fine wine, get your neck with a wrist. Pengen er finite, living life high, holde min vibe, bitch. Jeg er brent ut, jeg er chained, jeg har tåret på shit. Got the bag bag, yeah, I'm bad, bad, yeah. Ok, men det her er dope, det er spa, det her. Jeg synes Tromsø-rapperne gjorde det bra, jeg synes Lil Billy også gjorde det bra, det er fett som faen. Fett beat, rapper dope. Fete melodier, grei video, fet video, kunne vært litt fetere, og så både videoen og låta virker litt dårlig miksa liksom, det virker noe dårlig produsert, det var veldig mørkt, veldig sånn grainy, hører ikke en dritt av hva han sier i låta, men det har masse potensiale, banger beat, fete melodier, rapper dope, ill stil, full swag. Sånn som fucking 80-tals mafia, en eller annen grunn. Alle har gunner, og hvor hardt er det i Tromsø egentlig? Er ikke det Oslo-dialekt han driver å rappe? Hva har de ikke dialekt i Nordpolen, liksom? De har vel dialekt i Tromsø, har de ikke det? Jeg vet ikke, jeg vet ikke. Det er spa, gutta. Det er spa. Nå er det Aguda, han svenske. Vi får se hvordan han gjør det. Jeg vil undresse av min Prada, så dripper det i år. Fra mitt sovrum ut i vegg, så ned til mitt kitchen floor. Hun er obsessed, min bi, hun er galen, she's craving after more. You want the fine life, the fine wine, get your neck with a wrist. Pengen er finite, living life high, holde min vibe, Lucas. Jeg er brent ut, jeg er chained, jeg har tåret på shit. Got the bag bag, yeah, I'm bad, bad, yeah. Det er ikke litt deilig han der chipperen her da, han gjør det.
Men det er jo fett da, det er fett. Jeg skjønte ikke helt musikkvideoen at de fucking plutselig ble The Fight Club, 80-tals mafia. Lekker litt deilig, jeg vet ikke, men sangen er dope, rappet fett. Han svenske gjorde det bra, ill beat, ill shit, det er bare dope gutta. Jeg synes det fortjener flere views, og de får like av meg, du får like Rishav og Agoda. Veldig rare navn, men ok. Det var dope, det var spa, det var ill, jeg har ikke så mye å si, jeg synes det var fett. Jeg var positivt overrasket, og det blir spennende å se mer. Skal vi se comments? Yes. Det er kanskje noe av det beste er å se comments. Jeg håper det er noen haters. Jeg digger haters. Men så skriver svensken var ok. Jeg er enig, han var ræva kompis. Fuck Sverre. Svensken var bra. Svensken gjorde det, jeg synes begge gjorde det bra. Det var bra begge to. Den som skriver, hva faen er dette? Tror alle at de kan rappe og lage musikk nå om dagen? Men det var jo bra. Jeg synes ikke det var en god comment, det var ikke noe morsomt engang. Men det var jo fett, det var jo dope, det var jo vild. Det var ingen comments, jeg hadde ikke så mange views. Dere må poste shit på Facebook, har du venner? Du må poste på Facebook og Instagram, du må gjøre litt promo. Det er jo to av dere. Jeg kan få meg fucking 100 likes engang. Men ok, fuck it. Det var spa gutta, det var dope. Jeg hadde jo ikke så mye å si på den her heller. Det var bare ren hyl, det var kaos. Vi sjekker VG. Hvor irriterende er ikke det? Se på avisa hvordan de gjør det. Se hvem som dukket opp på NRK, og så viser de bakhodet til en eller annen zammer. Det er så irriterende over seg, så jævlig clickbait. Og du vet at det er en eller annen care motherfucker, ingen vet hvem er. Ellers så hadde de bare skrivet fucking Leonardo DiCaprio dukket på NRK. Du vet at det er en eller annen fyr, du aner ikke hvem er. Her var Staceman da, brudd med en eller annen kjæring. Kanskje det er derfor han hadde en låt, og du får aldri se meg naken igjen. Kanskje det var low key til henne. Og for helt ærlig, Staceman, jeg tror ikke hun har noe imot det. Jeg tror det går greit at hun ikke ser deg naken igjen. Nei da. Men altså, tørt at det er avisa. Hvem er som bryr seg egentlig? Hvorfor skal det være i avisa? Hvem er som bryr seg om liksom personlighetsforholdet til de der celebsa? Det er helt uinteressant. En eller annen kjæring du aldri har sett før, og så er overskrevet skillet for fjerde gang. Du brydde deg ikke de tre første gangene du gjorde det. Hvorfor skal fjerde gang som bryr seg? Jeg vet ikke hvem er den der. Jeg vet ikke om jeg tør å si det, men sånne type, jeg vet ikke, kan være det er kjempebra, ikke det var feil, men de sier, det står, skal stream i 50 timer for mental helse. Hva betyr det? Hvordan hjelper det mental helse, som er helt ærlig? En eller annen med mental helse burde vel ikke sitte 50 timer og se på en eller annen stream. Det er sånn du blir gal, er det ikke? Det virker jo helt forferdelig, og de folka der, de gjør det bare for egen clout, skjønner du hva jeg mener? Jeg føler det hver gang, ja, de gjør det bare for seg selv. Det er de som sitter og streamer i 50 timer. Det er jo de som får publisitet. Det er jo de som får clout. Og hva er det de egentlig gjør? Skjønner du? Hva er det de egentlig gjør? Jeg vet ikke, ikke da man feil, det er sikkert en sånn der innsamlingsaksjon, og det er bra. Ikke da man feil, det er bra, det. Fucking halve avisa handler om fucking Friends. Fucking tørt, ass. Shit, tørt. Jeg husker når jeg var 14, så synes jeg Friends var gøy. Men fuck som det har blitt mindre om jeg ikke greide seg med tiden. Etter jeg ble 20 og så på Friends, holdt på fucking sovna, ass. Hva var dem? Ja, det er trusegreiene. Drittørt. Drittørt, faktisk, Friends. Sorry, Mac. Jeg vet at sikkert noen kommer til å hate på meg, men Friends er tørt, ass. Shit, så tørt. Men ok, takk avisa gutta, ren du. Ta og gi meg like, ta og gi meg subscribes, ta og gi meg comments. Takk for 300 subs, vi skal fort opp til 420, det blir kaos. Og så snakkes vi på gutta. Gå på Instagram og følg, gå på Twitter og følg, bare følg meg overalt. Del til fucking vennene dine, foreldrene dine, bestemoren din, alt mulig. Så blir det kaos gutta, det blir kaos.